Lena vil finne på noe med Mathilde, men Mathilde vil helst være alene. Hvordan kan Lena oppføre seg i en slik situasjon? Hei! Hei! Har du lyst til å være med til butikken? Nei, jeg må nok lese nå. Men det tar jo ikke så lang tid å dra bort på butikken. Jeg har ikke tid, dessverre. Kan du ikke bare være med da? Nei, sa jeg. Hvorfor ble du sur nå? Jeg vil jo bare ha henne med på butikken. Å respektere personlige grenser og ønsker betyr å holde en armlengs avstand fra den andre. La den andre få tid for seg selv. La deg snakke med og gjøre ting med andre. Ikke spør om private ting, dersom deg ikke vil snakke om det. Hei! Hei! Har du lyst til å være med på butikken? Jeg må nok lese nå. Ok, greit. Men har du kanskje lyst til å være med senere? Ja, det har jeg. Ok, fint. Vi snakkes. Når du respekterer andre sine ønsker, vil deg også respektere dine ønsker. Markus har fått seg et nytt modellfly. Therese vil se på det. Hvordan kan hun gjøre det på en god måte? Wow, så kul, drone! Hva? Hvorfor tok han drone tilbake? Jeg vil jo bare se på han. Dersom du tar andre sine ting uten å spørre om lov, kan de bli fornærmet. Wow, så kul drone! Kan jeg få se på han? Ja, det kan du. Men vær forsiktig. Ja, selvfølgelig. Når du spør om lov til å ta på eller låne andre sine ting, og er forsiktig med tingene, viser du at du respekterer grensene deres. De vil da vise deg den samme respekten.